Luftige svev, store smerter og engasjert publikum er stikkord for en vellykket wrestlingaften. Lørdag 5. februar ble det for første gang holdt wrestlingshow i Møre og Romsdal, og det til stor interesse og jubel for både lokale og studenter. Underholdningsverdi i folk som, to mannfolk som slåss, det hadde jeg ikke trodd. Men det var gøy, skikkelig gøy. Det får opp stemninga. En av utøverne denne kvelden var wrestlerlegenden Erik Isaksen, bedre kjent under artistnavnet Ikone. Isaksen forteller at sporten er langt mer enn et spill for galleriet, selv om folk skulle tro det. Det er vel litt av mystikken av wrestlinga, men som wrestler så ser jeg på meg som sportsutøver, stuntmann og showman. Man wrestling integrerer bryting og kampsport med stunt og show. Man kan ikke ta og se på et enkelt element. Det er sammensatt. Og man kan ikke beskrive wrestling som bare sport. Man kan ikke beskrive det bare som show, og man kan ikke beskrive det bare som stunt. Man må, det er integrerte elementer, og alle er viktige på sin måte. Ikone legger heller ikke skjul på at skader er nærmest en vane for både han og de andre utøverne. Og spesielt er det en kroppsdel som er særlig utsatt. Ryggproblemet er jo en ting som kan oppstå. I tillegg så er det knær som er utsatt og nakke. Og av skader blir det hyppige legebesøk. Når man går til kiropraktor fast en gang i måneden for å holde i hvert fall ting noenlunde i orden. Litt tidligere på kvelden samlet wrestlingentusiast Torgrim Bakke sammen et knippe mannfolk for å varme opp til showet. Selv har Bakke alltid hatt en fascinasjon for sporten og ser frem til kveldens underholdning. Det er underholdende, det er uforutsigbart, det er atletisk, det er veldig, veldig, jeg synes det er spennende da. Og spennende, det ble det. Aaron Frost ble vinneren av turneringen og fikk tittelen Norsk Mester i Elitewrestling. Her er noen av de andre høydepunktene fra showet.